priselastisitet og etterspørselskurven. Praktikere forholder seg ofte til markedet som et statistisk fenomen. For å finne ut hvor stor etterspørsel det er etter et gode, og hva som er markedsprisen, samler de inn data og regner ut gjennomsnitt. I grunnkurs i mikroøkonomi lager vi en analytisk modell for markedet, der vi gir etterspørselen et matematisk uttrykk. I mikroøkonomi er etterspørsel en kurve eller en funksjon. Den som sitter med tidsrekkedata for et marked, vil se at både pris og omsatt kvantum varierer. Målinger av slik variasjon kan brukes til å regne ut en indeks vi kaller etterspørselselastisitet. Vi skiller i den forbindelse mellom direkte priselastisitet og krysspriselastisitet. I denne presentasjonen skal jeg kun ta for meg direkte priselastisitet, og se på hvordan vi kan utlede denne indeksen fra en etterspørselsfunksjon, som er et matematisk uttrykk for en lineær etterspørselskurve. Definisjonen på direkte priselastisitet er forholdet mellom prosentvis endring i etterspørselen etter gode 1, som vi setter over brøkstreken, og prosentvis endring i prisen til gode 1, som vi setter under brøkstreken. Her ser vi dette uttrykt matematisk. Priselastisiteten forteller oss hvor mange prosent omsetningen av gode synker når prisen på gode øker med 1%. I denne formelen står X1 for kvantum omsatt av gode 1 i antall enheter per tidsintervall, som dag, måned og så videre. Og P1 er prisen på gode 1 i kroner per enhet i det samme tidsintervallet. Fotskriften 1 på begge variablene er der for å gjøre det helt klart at både kvantumsvariabelen og prisvariabelen gjelder det samme gode. Det er det som skiller direkte priselastisitet fra krysspriselastisitet. Når vi er enige om at begge variablene gjelder samme gode, kan vi droppe fotskriften på begge to. Men vi har ingen statistiske data for denne etterspørselen. Vi har kun en etterspørselsfunksjon. Derfor ønsker vi å omforme formelen slik at vi kan sette etterspørselsfunksjonen vår direkte inn i den. Vi starter med en brudden brøk. Det vil si at tallene over og under den skrå brøkstreken også er brøker. For å forenkle brøken multipliserer vi med x ganger p både over og under den skrå brøkstreken. Da står vi igjen med delta x ganger p over brøkstreken, fordi x-ene kansellerer hverandre, og delta p ganger x under brøkstreken, fordi p-ene kansellerer hverandre. Vi lar de to variablene med deltategn foran være én brøk, og de uten deltategn en annen. Brøken med deltategn kjenner vi igjen som den deriverte av x med hensyn på p. Det betyr at vi kan bruke ligningen x som en funksjon av p i formelen. Det er det samme som etterspørselsfunksjonen på mengdeform. I mikroøkonomi kjenner vi etterspørselen som en rettlinjet kurve med negativ stigning. Vi tegner kurven inn i et diagram med x på første aksen og p på andre aksen. Derfor er det naturlig for oss å uttrykke kurven matematisk som en ligning der p er en funksjon av x. Når vi gjør det, sier vi at vi setter etterspørselsfunksjonen på prisform. Men skal vi bruke etterspørselsfunksjonen til å finne elastisiteten, må vi ha den på mengdeform. Når vi har fått oppgitt etterspørselsfunksjonen på prisform, er det enkelt å omforme den så vi får den på mengdeform. Jeg vil ikke gå igjennom hvordan vi gjør det her, men du bør forsikre deg på egen hånd om at du behersker dette. Her ser du resultatet av en slik omforming.
Vi ser at det vi trenger for å finne elastisiteten, er selve etterspørselsfunksjonen på mengdeform og den deriverte av denne funksjonen. Den deriverte av x av p er minus 1 b-del. Så setter vi etterspørselsfunksjonen inn i brøken i elastisitetsformelen. Det er naturlig å flytte 1 b-del inn på brøkstreken. Dette blir formelen for priselastisiteten med etterspørselsfunksjonen. Etterspørselselastisiteten er interessant for næringslivet på grunn av sammenhengen den har med bedriftenes inntjening, og hvordan inntjeningen påvirkes av variasjonene i markedet. En prisøkning på gode bedriftene produserer kan enten føre til høyere eller lavere inntjening, eller kanskje ingen forskjell. En prisøkning på 1% fører til økt inntjening hvis og bare hvis etterspørselen samtidig synker med mindre enn 1%. Uttrykt med elastisiteter er betingelsen for at en prisøkning gir økt inntjening slik som dette. Det er for øvrig gjennomgått mer inngående i presentasjonen 4 grunnleggende begreper for markedsanalytikere. Vi ser at etterspørselen må være uelastisk for at inntjeningen skal øke. Betingelsen er altså at elastisiteten er større enn minus 1. Siden etterspørselen er synkende i pris, vil etterspørselselastisiteten alltid være negativ. Når etterspørselen er uelastisk, er derfor elastisiteten mellom 0 og minus 1. Men ganger vi med minus 1 på begge sider av likhetstegnet, får vi at absoluttverdien av elastisiteten er mindre enn 1. Det er fordi vi må snu ulikhetstegnet når vi snur fortegnene. Den videre utledningen er såpass enkel at jeg ikke kommenterer den, men vi ser altså at etterspørselen er uelastisk, slik at en prisøkning gir økt inntjening når prisen er mindre enn a halve. Går vi tilbake til etterspørselsfunksjonen på prisform, ser vi at A er skjæringspunktet med P-aksen. A er altså den øverste grensen for prisintervallet der det er mulig å få solgt gode. Når prisen er lik A halve, befinner den seg i et vendepunkt. Så lenge P er mindre enn A halve, oppnår produsentene økt inntjening når de øker prisen. Så lenge prisen er større enn A halve, oppnår produsentene redusert inntjening når de øker prisen. Eller sagt på en annen måte, de kan øke inntjeningen ved å redusere prisen. Når P er lik A halve, oppnår produsentene maksimal inntjening. Nå må jeg skyte inn at det er selvsagt kjekt å vite hvilken pris som gir maksimal inntjening, men det er likevel ingen som forsøker å prise godene de tilbyr slik. Det er fordi optimal tilpasning for produsentene også tar hensyn til produksjonskostnadene. Det skal du få lære mer om siden. Oppsummering. Her ser vi etterspørselskurven igjen. A er skjæringspunktet med P-aksen. Når markedsprisen skjærer etterspørselskurven på den øverste halvdelen av kurven, er etterspørselen elastisk, og produsentene vil øke sin inntjening ved å redusere prisen. Når markedsprisen skjærer etterspørselskurven på den nederste halvdelen av kurven, er etterspørselen uelastisk, og produsentene vil øke sin inntjening ved å øke prisen. Når prisen er akkurat midt på etterspørselskurven, vil en prisøkning på 1% gi en omsetningsreduksjon på 1%, og inntjeningen er uendret. Da sier vi at etterspørselen
er enhetselastisk.